skulle bare vært i rekke Next. Next, Nikolai, eller? Ja, det står vel deg og Nikolai, Vegard. Se hvor fornøyd han er. Ja. Det er 3 poeng på meg og Joa. Ja, vet du. Det var rundt 80. Det er ikke han med 75. Hæ? Oi! Nei, men det var det jo. Oi. Få nå! Få nå! Få nå! Ta den fra bunnen, Nikolai. Ta ned igjen, så tar du på. Kom igjen. Se på her. Kom igjen. Jeg hørte det her. Det er sånn her. Oi, teknikk, for faen! Jeg for tull! Kom igjen! Hvor skal jeg? Det var bare hiv opp her mot deg. Vet da faen hva jeg er, jeg. Ja, det er sånn som det der da. Vis deg ut det. Det er teknikken å komme ned her til det da. Prøv på det dette ned sånn. Ta bare litt bak meg. Gjør du deg? Ja. Og Basse nå, se. Nå skal jeg sikre det. Nå skal jeg prøve 6 poeng. Se. 5. Se Basse nå. Se på han nå. Se. Kom an, Vegard, du klarer dette her. Herregud, det er jo ingenting dette der. Det er fjør. Se på den. Nei, ikke forstyrr nå. Ikke bli forstyrret. Ikke bli forstyrret. Kom an. Ja! Kom an! Kom an! Kom an, ja! Kom an! Ja!